Stig inn, stig inn. Direktør Børsholm? Ja. Dette er jeg som er generaldirektøren, ja. Baronesse van Rosenhall. Trivelig at se dere. Jaså, så det er her dere bor da, direktør Børsson. Ja da, jeg har vært her. Nei, hva det heter det? Jeg har vært den her siden den 24. i dennes og inneværende måned. Jeg har dessverre ikke rukket å bo her lenger. Nei, visst nei. Får jeg lov at byde baronessa en stol? Ja. Eller to? Mange takk, direktør Børsson. Eller sofaen. Eller sengkanten. Samlet kaldt her, direktør Børsson. Ja, så baronesse, så de synes frys på de synes adelige legeme. Ja, dere vet det er høsten. Og vi damer er jo noen sarte skapninger, vet du. Ja, det er typisk høsten, ja. Nå er det bare akkurat ferdig med potetopptakingen oppe i Ål. Hvor er dere egentlig fra, direktør Børsson? Ja, unnskyld at jeg spør, altså, men dere vet... Jeg er opprinnelig fra Trondheim, ja. Aha. Nærmere bestemt fra en herregård i den fagre bygd Olderdalen. Mm-hmm. Hva var egentlig deres far, direktør Børsson? Ja, unnskyld at jeg spør, altså, men dere vet... Han er overfullmektig. Ah. Og min moder er prestfrue. Ja, virkelig. Får jeg lov at byde baronessa på en liten skvett champis? Å nei, da nei, da. Jeg nyder aldri noen ting enn jeg. Kan jeg det demses? Nyder demses, da? Livet, direktør Børsson. Og det gode selskap. Gode selskap, ja. Ja. Ja, dere har vel haft noen gode år nå, direktør Børsson. Ja, jeg har stort sett vært frisk, ja. Nei, jeg mener altså, millionene har vel rullet inn sånn jevnt og sikkert? Millionene, ja. Ja, de ruller både ut og inn, dem. Hæ? Mest inn. Ja, dere skjønner sikkert da, for jeg spørte dere om så mange ting. For en skakke menge seg for mye. En skal se ansikt med kjennskap, ærlig talt, fiddelig bom. Ja, jeg håper dere ikke blir fornærmen når jeg ser en skakke slipp min på seg alt, fiddelig bom. Nei, når den blitt millionær og har fått posisjon, da kan de kjøsse meg på vannet om jeg krøsser noe. Skal ha dørskilt om at Gud går kjøkkenveien, så kan alle se at vi har kondisjon. Baronesse Rosenhall. Det var et fond der. Hvilket fond har i et bankfond? Nei, vi jo en. Fedelig bom. Får jeg lov å kalle dem ses for Amalie? Kall i vei hvis dere helst vil ha det sånn, fiddelig bom. Vel, det var noe som jeg lurt litt på, om jeg nå tør spør. Før dere gjør, så la meg høre om de har sjåfør. For hvis ikke, har jeg en fetter som er greve. Heter Anton, bor i Vålerenga før. Nei, en skakke menge seg for mye med bærmen. Fedelig bom. En skal se han sitt bekjennskap, mener du og jeg. En skal se han sitt bekjennskap, mener vi. Du og jeg og du. Direktør Børsson, jeg synes dere er alldeles fortryllende. Jeg var ikke så fortryllende, da. Jo, jeg tror vi kommer til å bli meget lykkeligere sammen. Du, skal vi ta en liten skarpen før vi... Etterpå. Ja, ja, etterpå, ja.